Hei, mitt navn er Sture Rolfheim By. Jeg er kommunikasjonsdirektør på Statens arbeidsmiljøinstitutt, STAMI. Og jeg skal i dag prate litt om topartssamarbeid knyttet til en opplæringspakke for partene i arbeidslivet som vi har utviklet på vegne av de 8 hovedsammenslutningene. Kunnskapsmodulen er en opplæringspakke som finnes på arbeidsmiljøportalen. Og fokus i denne pakken er naturligvis arbeidsmiljø. Pakken er utviklet spesielt for ledere og tillitsvalgte. Og med arbeidsmiljøfokus så er det naturligvis arbeidsmiljøbriller jeg skal se på topartssamarbeidet gjennom. Opplæringspakken er bygd opp i 4 deler. Først er det en introduksjonsfilm som handler mer om å forstå bakgrunnen for arbeidsmiljøet sin betydning. Fra samfunnsperspektiv til arbeidsplassen og ut på virksomheten. Deretter er kunnskapsmodulen satt opp med 3 ulike enkeltstående deler, som handler om hva arbeidsmiljø er og hvorfor det er viktig. Som handler om hvordan man kan jobbe med det, og til sist hva man kan gjøre på sin egen arbeidsplass. Kunnskapsmodulen på arbeidsmiljøportalen er laget for partene som jeg nevnte, og den kan brukes i lederopplæring, tillitsvalgsopplæring og selvsagt også i grunnleggende arbeidsmiljøopplæring for alle. I modulen så kan du enten bruke den som ferdige innspilte foredrag, gjennomganger, som dere ser på skjermen, med Mariama fra STAMI som tar dere gjennom modul for modul. Eller dere kan laste ned tilrettelagte PowerPoint-presentasjoner og presentere det selv. Eller dere kan laste ned Word-dokumenter, manus, og holde helt egne foredrag. Og dette kan dere bruke pluss minus en skoletime på, eller mer. Gjerne en full dag, og diskutere godt. Nå skal jeg bruke litt i underkant av 15 minutter på utvalgte deler av denne prosessen, selv om jeg anbefaler dere å gå gjennom hele prosessen. Vi lever stadig lenger, og det er bra. Både vi og de før oss føder færre barn enn før, og det er ikke like bra. Det gir oss en demografisk utfordring. Og med denne utviklingen så vil det bli færre arbeidende hender fremover til å ivareta og videreutvikle velferdssamfunnet vårt fremover. Eller sagt på en annen måte, vi er flere som trenger velferdsstaten, men færre som betaler regninger for den. Derfor må vi gjøre flere ting på en gang. Flere må inkluderes i arbeidslivet, eldre må kunne stå lengre i arbeid, samtidig som fraværet og frafallet fra arbeidslivet må bli lavere. Så enkelt og så vanskelig. Og skal vi klare det, så må vi gjøre arbeidslivet attraktivt. Ikke for at det ikke er attraktivt allerede, men vi må gjøre det til noe som man ønsker å være en del av lenger. Og vi må gjøre det bedre å jobbe, slik at vi som er i jobb blir der, og slik at de som ikke er der kan bli med, altså inkluderes. Samtidig med den demografiske utviklingen er det også andre store utviklingstrekk som påvirker arbeidet og arbeidet sitt innhold. Digitalisering, pandemien, globalisering, tøffere konkurranse, migrasjon, det grønne skiftet, mange andre faktorer for å nevne noen. Da er det viktig at vi ikke mister det gode på vei inn i alt det nye. At vi bevarer det gode ved å stå i arbeid. Både for den enkelte, for virksomheten og for samfunnet som helhet. Så kan du spørre, hva har dette med arbeidsmiljø å gjøre? Det har jeg jo ikke sagt så mye om. Men det kommer an på hvordan vi definerer arbeidsmiljø. Vi kan la jussen definere det. Arbeidsmiljøloven sier noe om hvordan vi skal ha det på jobb i Norge. Hvordan det må være. For eksempel regulerer loven hvor mange timer vi kan være på jobb hver dag. Blant annet for at sikkerheten skal ivaretas. Vi kan bruke en mer folkelig definisjon av arbeidsmiljø. Den som vi ofte møter om vi spør noen hvordan arbeidsmiljøet er. Det er nært knyttet til trivsel og velferd. Hvordan er miljøet på jobben? Det sosiale. Prat med kollegaene. Kanskje det er både trening i arbeidstiden og kake på fredag og firmahytte. Både loven og det gode miljøet er viktig, men aller viktigst er selve jobben og arbeidsoppgavene vi gjør, det vi jobber med hver dag. Og partene i arbeidslivet er enige om en definisjon av hva arbeidsmiljøet er. Og for det er først når vi er enige om hva det er, at vi kan gjøre det bedre. Og da skal jeg gå gjennom definisjonen, og jeg anbefaler at dere skriver ned først som sist. Arbeidsmiljø handler om arbeidet. Det handler om hvordan man organiserer, planlegger og gjennomfører arbeidet.
Arbeidsmiljøet er forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass, og krever derfor ulike tilnærminger. Og arbeidsmiljøet påvirker arbeidstakernes helse, jobbengasjement og virksomhetens resultater og produktivitet. Tenk litt på det. Arbeidsmiljøet er viktig fordi at helsa vår påvirkes av arbeidet, hvordan det er lagt opp og hvordan det gjennomføres. Alle som er i arbeid utsettes for faktorer som kan påvirke denne helsa, både positivt og negativt. Og selv om det i utgangspunktet er bra for helsa å være på jobb, er det dessverre også sånn at disse faktorene kan gjøre oss syke. Og det kan føre til at vi i verste fall ikke kan gå på jobb. Så det er altså sånn at om det skal være bra for helsa å gå på jobb, så bør arbeidsmiljøet være godt. Dette viser også forskning, som igjen også viser det motsatte. I tillegg til å være helt avgjørende for arbeidstakernes helse, er også arbeidsmiljøet viktig for resultatene på arbeidsplassen. Og stadig flere innser at et godt arbeidsmiljø betyr bedre konkurransekraft. Er arbeidsmiljøet bra, med godt organisert, planlagt og gjennomført arbeid, da produserer man mer. Lønnsomheten blir bedre, og det blir høyere kvalitet på det arbeidet som gjennomføres. Dårlig arbeidsmiljø koster samfunnet 75 milliarder kroner. En utregning tatt frem av Oslo Økonomisk for noen år siden. Dette er i form av arbeidsrelatert sykefravær, behandlingskostnader, tapt produktivitet, med mere. Men tenk også på hva det koster den enkelte. Ikke bare i penger, men i velferd. Samtidig er det viktig å huske på at det foregår veldig mye bra arbeidsmiljøarbeid i Norge. Vi er faktisk verdensledende på dette. Men til tross for at vi er verdensledende, så har vi et høyt sykefravær. Og de to viktigste grunnene til dette sykefraværet, og til at folk må være borte fra jobb, er arbeidsrelaterte muskel- og skjelettplager og psykiske helseplager. Og dette kan vi gjøre noe med på arbeidsplassen gjennom det vi jobber med hver dag. Så la oss gå litt nærmere inn på definisjonen. Organisering. Det å organisere arbeidet kan for eksempel handle om noe som elementært, som har nok folk på jobb til rett tid. Men det handler også om å legge til rette for at alle kan samarbeide med hverandre, og at de ansatte vet hva de skal gjøre, og har mulighet til å delta i planleggingen av sitt eget arbeid, altså påvirke sin egen arbeidssituasjon. Det krever også at man har alt av utstyr og kunnskap for å sette i gang arbeidsdagen, eller ta fatt på en ny oppgave. Planlegging. Å planlegge er å arbeide og skaffe seg oversikt over arbeidsoppgavene, både på kort og lang sikt. Skal det bygges et hus, så må man planlegge for det, hva som trengs av materiell, personell, og ikke minst hvordan det skal se ut. Jobber man på et sykehjem, har man en langtidsplan for pleie og stell på avdelingen, medisinering med mer. Det legges også en plan hver morgen for hvordan dagen skal se ut. Dette danner utgangspunktet for hvordan arbeidet gjennomføres. Gjennomføring. En god utførelse av arbeidet avhenger av at det er planlagt og organisert godt. Er det det, så oppleves dette som en bra dag på jobb. På sykehjemmet kan helsefagarbeideren lykkes med å få flere beboere opp om morgenen og gi dem en bedre hverdag. På byggeplassen kan tømreren se til plantegningen og starte opp eget arbeid når det er tid for det, og nødvendig verktøy er lagt til rette. En mangelfull organisering og dårlig planlegging kan derimot føre til helseskadelige arbeidssituasjoner, lavere kvalitet, at budsjettet sprekker og at tidsfrister ikke overholdes, med mer. Arbeidstakerne på byggeplassen, igjen, jeg bruker byggeplass og sykehjem som eksempel. Dette gjelder jo alle arbeidsplasser. Men arbeidstakeren på byggeplassen kan ha en fysisk tung jobb. Og hvis arbeidet er dårlig organisert, kan det resultere i at de utfører mange tunge og unødvendige løft. Og det øker både risiko for at de får muskel-skjelettplager og risiko for skader og uhell. Om helsefagarbeideren på et sykehjem møter motstridende forventninger fra flere personer, det er ganske vanlig. Og om man er usikker på oppgaven som skal gjennomføres, eller prioriteres, ser vedkommende ofte i en rollekonflikt. Å være i en arbeidssituasjon hvor det stadig oppstår sånne rollekonflikter, er belastende. Over tid kan det gi både psykiske og fysiske helseplager, som igjen kan føre til sykefravær. Og på alle arbeidsplasser finnes det forhold i arbeidsmiljøet som kan påvirke helse og sykefravær. Disse varierer fra bransje til bransje, fra arbeidsplass til arbeidsplass og fra avdeling til avdeling. Derfor er det viktig å finne ut hvordan arbeidsmiljøet på vår egen arbeidsplass er, og hva det er som er særlig viktig å være oppmerksom på hos oss. Hvor trykker skoen hos deg, eller hos meg?
Og vi må ta hensyn til arbeidsmiljøforhold eller faktorer som er relevante på våres arbeidsplass når vi planlegger og organiserer arbeidet. Med andre ord, organiserer, planlegger og gjennomfører vi arbeidet på en riktig måte, så gir det et godt arbeidsmiljø. Og det som er riktig måte, avhenger av hvordan vi jobber og hva vi jobber med. Men til sammen så skaper dette et godt arbeidsmiljø der du jobber. Og først da gir uttrykket arbeid skaper god helse mening, når det virkelig er bra for helsa di å være på jobb. Og så er det en liten ekstra bonus på dette. Et godt arbeidsmiljø fører ikke bare til mindre sykefravær og frafall, eller økt produktivitet, kvalitet og lønnsomhet. Om arbeidet er organisert, planlagt og gjennomført på riktig måte, så oppfører man sannsynligvis også arbeidsmiljøloven og HMS-forskrifter til punkt og prikke. Og på toppen av det, så vil et sånt arbeidsmiljø også kunne øke trivselen hos alle og bedre omdømme til virksomheten. Vi er altså gode på arbeidsmiljøet i Norge. Vi er verdensledende. Både ledere, verneombud, jobber og samarbeider om gode arbeidsmiljøtiltak på mange arbeidsplasser. På den ene siden så er det tiltak som sikrer et godt og trygt arbeidsmiljø, som ivaretar sikkerhet og helse. På den andre siden så er det ulike aktiviteter for å skape trivsel og fellesskap. Men det er viktig at vi også ser på selve arbeidet, hvordan vi organiserer, planlegger og gjennomfører det. Og det her tillitsvalgte har en særs viktig jobb. Det handler om hvordan man organiserer. Arbeidsmiljøet handler om arbeidet. Tillitsvalgte kan bidra til å løfte dette perspektivet inn i arbeidsmiljøarbeidet på egen arbeidsplass. Den tillitsvalgte er bindeleddet mellom ledelsen og de ansatte, og er derfor i en unik posisjon til å jobbe med arbeidsmiljøet når det handler om selve arbeidet. Gjennom organisering, planlegging og gjennomføring, som en naturlig del av en tillitsvalgt sitt arbeid. Og dette gjøres best i det lokale topartssamarbeidet. Lederen har alltid det overordnede ansvaret for arbeidsmiljøet på arbeidsplassen. Det følger av loven. Og tradisjonelt har det vært verneombudet om arbeidsplassen er stor nok, som har jobbet mest med arbeidsmiljøspørsmål, og da gjennom HMS-fokus. Verneombudet skal fortsatt og må fortsatt ha en viktig rolle i det forebyggende arbeidsmiljøarbeidet og bør være med. Med å se til at arbeidsplassen ivaretar sikkerhet, helse og velferd. Men tillitsvalgt har også en viktig rolle når vi prater organisering, spesielt planlegging og gjennomføring. Igjen, der er partssamarbeid avgjørende. Om vi ser nærmere på eksemplene videre. Et sykehjem med høyt sykefravær. Det er tilfeldig. Det er mange andre organisasjoner og virksomheter som har sykefravær. Men tillitsvalgt, leder og verneombud setter seg sammen. De ønsker å finne ut hvorfor sykefravær er så høyt. Tillitsvalgte sier gjerne at mange ansatte sliter med å rekke overalt, og det er vanskelig å prioritere mellom alle de uløste oppgavene. Dette kan føre til irritasjon og misforståelse mellom medarbeidere og mellom ansatte og ledelse. Verneombudet sier at en ny forskrift fører til økt dokumentasjonsplikt og mindre rom for å ta egne valg. Lederen sier at de ansatte mellom problemer, frustrasjon, først i etterkant, hvilket gjør det vanskelig å få oversikt og løse utfordringen når de oppstår. Og det blir tydelig for alle parter at de har et problem knyttet til arbeidsmiljøet, men knyttet til hvordan arbeidet blir gjort, altså hvordan man gjennomfører jobben, organisering, gjennomføring, planlegging. Uklare forventninger og dårlig kommunikasjon forsterker problemene. Og det at leder, verneombud og tillitsvalgt setter seg sammen og anerkjenner at de har et problem på arbeidsplassen, er avgjørende for å gå i riktig retning i det videre arbeidsmiljøarbeidet. Det er topartssamarbeid i praksis. Å oppdage at man har arbeidsmiljøutfordringer er ikke et nederlag, det er ikke en skam i det. Det gir tvert imot en mulighet til å gjøre noe med det og finne gode løsninger. Og nederlag er det ikke for et faktum at man vet om det og ikke gjør noe. Og for å lykkes med det forebyggende arbeidsmiljøarbeidet er det tre sentrale ting vi må være med på. Arbeidet må være behovsbasert, kunnskapsbasert og systematisk. Behovsbasert betyr at tiltakene må svare på reelle behov. Hvor trykker skoen hos oss? Hvordan har vi det egentlig? Kjenner vi igjen i dette? Hva må vi endre? Kunnskapsbasert, vi må ha tiltak som vi vet virker, som er dokumentert med virkning, kanskje til og med forsket på. Og systematisk betyr at tiltakene må bli del av den hverdaglige driften og følges opp løpende. Ikke noe man gjør en gang hvert halvår, men hele tiden. Og at arbeidet gjentakes. Og når vi sier at det første møtet mellom verneombud, tillitsvalgt og leder er viktig, så er det fordi at de sammen kan anerkjenne at problemet er knyttet til arbeidet. Altså arbeidsmiljøet, og at det er noen ting av årsaken bakom sykefraværet. Og gjennom forskning og kunnskap så vet vi hva som kjennetegner arbeidsmiljøet i forskjellige bransjer.
For eksempel at bygg og anlegg har mange tunge løft, at sykehjemsbransjen har mange emosjonelle belastninger, og at andre bransjer har utfordringer knyttet til støttende lederskap eller omstillinger. Dette kan gi den enkelte arbeidsplass en pekepinn på hvilke utfordringer som finnes hos dem. Men selv om man er i samme bransje, så har man ikke nødvendigvis de samme utfordringene. Og derfor må vi lokalt finne ut hva som er utfordringen akkurat hos oss på vår arbeidsplass, hvor skoen trykker. Og på den måten så blir arbeidsmiljøarbeidet behovsbasert. Og for at arbeidet videre skal gi gevinster, så må vi rette tiltakene mot de behovene vi har identifisert, og ikke kaste oss rundt og teste masse rart. Det kan være at vi setter i gang masse tiltak som ikke er behovsorientert, men som gir en korttidseffekt. Men da har vi kanskje ikke løst de viktigste problemene og utfordringene vi har, og arbeidsmiljøutfordringen vil fortsette. Og vi kan heller ikke blindt kopiere andre sine løsninger, altså generelle løsninger, som har fungert på en annen plass, for det er ikke sikkert de svarer på behovene akkurat hos oss. God kunnskap om hva som virker finnes, men uten lokal tilpasning så vil det ikke hjelpe. Det betyr at vi må jobbe kunnskapsbasert på riktig måte. Når behovene er identifisert, og tiltakene som svarer til disse behovene er valgt, så må de settes i system. Det kan ikke være en one-off, det må jobbes med løpende. Så, arbeidsmiljøet eies av oss alle. Vi er alle en del av det, gjennom det arbeidet vi utfører på jobb. De aller fleste av oss er medarbeidere, noen er tillitsvalgte, noen er ledere, og andre igjen er verneombud. Og til alle disse rollene så finnes det ulike forventninger, krav og innhold. Men alle har, dette mener vi, en naturlig rolle i arbeidsmiljøarbeidet, på enhver arbeidsplass. Nettopp fordi at arbeidsmiljø handler om selve arbeidet. Og med et godt topartssamarbeid lokalt, så har vi den viktigste suksessfaktoren for å lykkes på plass. På arbeidsmiljøportalen så finnes opplæringspakken og verktøyene for hvordan du skal jobbe videre. Det er kunnskapsbaserte verktøy som gir deg mulighet for å jobbe med akkurat dine behov på din virksomhet. Akkurat i din bransje. Bruk disse til å få rett fokus på din arbeidsplass, men ikke glem å behovsorientere til akkurat de behovene akkurat dere har. Kjenner du deg og virksomheten de igjen i problemene og utfordringene dere har, og hvordan arter disse seg hos dere? På portalen finnes det også tips til et godt partssamarbeid på arbeidsplassen, rettet direkte til deg og din rolle som leder, tillitsvalgt, verneombud eller medarbeider. Og disse kommer i tillegg til kunnskapsmodulen. Ta med deg modulen på jobb, bruk den og bruk verktøyene på portalen aktivt i din rolle som tillitsvalgt på akkurat din arbeidsplass. Og husk, arbeidsmiljø handler om selve arbeidet. Takk for meg. Hei og velkommen tilbake. Nå skal vi inn i en liten samtale om det vi akkurat har hørt om. Ja, jeg har jo presentert litt av arbeidsmiljøportalen og litt av en opplæringsmodul, kunnskapsmodul som er utviklet for partene i arbeidslivet, som jeg tenker er viktig å bruke i tillitsmannsopplæringen, eller tillitsvalgtsopplæringen heter det vel nå. Og det finnes, det jeg ikke tok med meg i min presentasjon var jo verktøyene som også finnes, som er kunnskapsbaserte. De finnes også tilgjengelig på portalen. Men om vi går tilbake til topartssamarbeid og tenker uavhengig av verktøyene for å jobbe med det, hva tenker du er som tillitsvalgt i en stor virksomhet? Hva tenker du er kjern i topartssamarbeid på en arbeidsplass? Kjern er altså at det er tillitsbasert. Man må ha tillit til hverandre. Man får til et godt samarbeid. Og man er egentlig også villig til å utfordre seg selv litt, tenker jeg, på at man tør å bruke det verktøy som har kommet, og som ligger der. Men når du sier utfordre deg selv, har organisasjonen nok åpenhet? Du sier tillit er grunnleggende, men er det nok åpenhet og trygghet i en organisasjon til at man kan jobbe med den tilliten i bunnen for å nettopp utfordre, og tørre å utfordre seg selv? Ja. Jeg vil tro det. Hos oss så har vi et godt samarbeid. Vi klarer å prate sammen. Altså, det kan jo være utfordrende andre steder på at vi ikke helt klarer den biten. Men det å trygge en tillitsvalgt i den rollen
som den tillitsvalgte har, med de skoleringene man egentlig kan ta og lære mer om det, så tror jeg at det samarbeid og sånt kan bli veldig bra rundt omkring. Skoleringen er jo organisasjonene som står for med en åpenhet på arbeidsplassen. Tenker du at det er viktig med denne type kompetanseheving også på arbeidsplassen? Ja, den kompetansen som vi nå kommer i disse kursene, da, den er viktig egentlig for alle parter. Det gjelder jo ikke bare de på lavest, men det gjelder også videre oppover i organisasjonen, eller i firma. Da. Jeg kan bare si meg helt enig. Altså, når det er utviklet på vegne av både arbeidsgiver og arbeidstakersiden, så er det jo tenkt at det skal fungere hos begge partene. Og lokalt på en arbeidsplass, så tenker jeg, tillit og trygghet er grunnleggende. Og så sier du samarbeid er grunnleggende. Og det medfører jo, eller det kanskje da er viktig at man har en type kultur i organisasjonen som er åpen. Som både gir rommet til at det finnes tid, og det er viktig å prioritere denne kompetansehevingen. Altså om man tenker på de verktøyene og kunnskapsmodulene som sådan. Men også at man faktisk jobber med dette løpet som en del, og forstår at det er en del av den hverdagen man har. Og at tillitsvalgte spesielt kanskje har en veldig viktig rolle i dette. Men da må den tillitsvalgte, som du sier, ha trygghet. Du må ha en støttende leder som gir deg rommet. Og som setter dette fokuset, som bidrar til det. For arbeidsmiljøansvar er jo organisasjonen. Altså det er jo ledelsen sitt ansvar i utgangspunktet. Det er arbeidsgivers ansvar. Det kan man jo ikke frakomme. Men, og tror jeg, i Norge så vi er et høykompetent land. Vi har en svært høy andel ansatte, både kvinner og menn, som er i jobb. Jeg tror vi har flest ansatte kvinner i Europa, altså sånn, ute i arbeidslivet. Som et høykompetent land, så er vi også et høykostland. Og jeg tror at det å ha tillit i bunn er videre, og en åpenhet som gir rommet for et godt topartssamarbeid, er en av våre største konkurransefaktorer ut for å lykkes. Ja. Topartssamarbeidet er en suksessfaktor for å lykkes. Ja. Og jeg tror at topartssamarbeidet er en suksessfaktor om man lykkes å ha et godt topartssamarbeid, basert på tillit, trygghet, åpenhet og samhandling, samarbeid. Ja. Jeg vet ikke om du har noen eksempel fra... Nei, altså... Vi har... Altså, meningen er utifra det som er i hovedavtalen nå, da, så skal man jo egentlig ha et møte en gang i måneden med lederen, den som er tillitsvalgt. Det tror jeg er noe av det viktigste man egentlig må få til på disse arbeidsplassene. Gjennomføre de faste møtene. Ja. Og så er det å tørre å ta opp det du har hørt som tillitsvalgt, og ta det med lederen. Og ikke være redd for den biten, for hva du får tilbake igjen. Og så tror jeg at hvis man klarer å få i gang noe da, som kan bedre arbeidsmiljøet, som gjør at alle egentlig hever seg et hakk. For du får arbeidsglede, du ønsker å bidra, og du får eierskap til det du egentlig gjør, også ute i butikken. Så ja. Mitt vedkommende. Det tror jeg kan være veldig viktig. Ja. Tror du det vil være nok å ha et fast... naturligvis det faste møtet skal gjennomføres. Ja. Men tror du det vil være nok om man relaterer dette til det man gjør hver dag? Knyttet til hvordan man organiserer jobben sin, eller gjennomfører, eller planlegger organiserer og gjennomfører jobben sin. Har du noen erfaring med å implementere dette i hverdagsarbeidet? Eller opplevelse av hvor viktig det er at man har det med seg hele tiden? Jeg tror det må på dagsorden, i hvert fall en gang i uka, at man går igjennom og ser om det har blitt bedre, om man har fått gjort noe med det man da først har satt seg som mål. På måten man jobber på, helt enkelt. Ja. Og så tenker jeg at hvis man klarer da, å få på plass noe, at man følger opp, og at alle egentlig blir fornøyd på en måte, og så kan man jo se om det er noe man må justere litt på, for at det skal bli enda bedre.
Og så tror jeg det er viktig altså, at man drar med seg resten av arbeidsstokken. Det er ikke bare ledere, det er ikke bare tillitsvalgte som egentlig skal sitte og jobbe med dette her heller. For dette gjelder jo alle ansatte. Altså, vi kan jo være fra 10 til 80 mennesker. Vi er alle en del av et arbeidsmiljø, og vi alle deler på det. Og jeg mener vi alle har et ansvar i de rollene vi har, også som medarbeidere, til å bidra til at det blir bedre. Jeg tror at om man jobber med hvordan man organiserer arbeidet i teamstrukturer, for eksempel, om det er det som er måten man jobber på, så har man på ene siden at alle må ha kompetansen de bør ha for å utføre jobben sin godt nok. Men de bør også ha tilliten hos sin leder til å kunne påvirke sin egen arbeidsoppgave innenfor de rammen som er på den jobben, for at teamstrukturen skal fungere godt. Bare som et eksempel. Har du noen praktiske erfaringer med den type arbeid? Ja, altså, vi er jo egentlig, hos oss da, så skal vi egentlig være ett team. Og det vi får beskjed om er vi ett team, så er vi gode. Og det betyr at vi egentlig skal kunne jobbe egentlig på kryss og tvers av de fleste avdelingene. På tvers av ulike oppgaver, ja. Ulike roller i avdelingen egentlig, ja. Så, altså, vi har jo, dem i kolonial kan like godt gå og hjelpe til i frukt, i kasse. Og i netthandel, for den saks skyld. Så, men det er det å få det mer satt i et perspektiv. Altså, selv om du får beskjed om at du skal være et team, så er det ikke det samme som at det er det som skjer. Og da må man faktisk kanskje gå litt tilbake og se hva er det vi kan gjøre annerledes. Hvordan skal vi nå bli et bedre team? Hvordan kan vi organisere teamet vårt til å fungere bedre? Sånn at vi kan gjennomføre jobben på en bedre måte. Og ikke få den statiske at det er samme hele tiden. Jeg tror det er et kjempepoeng som kanskje kunnskapsmodulen kan bidra til å belyse litt verdien av å nettopp fokusere veldig lokalt, for det er forskjellig. Og jeg tror et sånt type team vil være forskjellig også hos forskjellige kjøpmenn i din bransje. Og den type utfordring vil også se annerledes ut om du jobber på et sykehjem eller på en byggeplass. Fordi at oppgaven igjen er også annerledes. Og det er man inne på mulighet, tror jeg, til å påvirke sin egen oppgave, trygghet hos leder for å kunne gjøre det, altså tillitsbasert ledelse, og kunnskap, opplæring. Fordi å gå fra en enhet til en annen og gjøre nye oppgaver, kan være utfordrende som du ikke vet hva du skal gjøre, eller opplært til å gjøre dem. Ja. Jeg er veldig spent, og jeg gleder meg til å sette i gang med dette. Tror du ut fra din rolle som tillitsvalgt at dette er verktøy altså på portalen, om man tenker det, med en bra dag på jobb, som er et prosessbasert verktøy hvor tillitsvalgt og leder skal jobbe, prosessere dette sammen med avdelingen, eller arbeidsmiljøhjelpen, eller kunnskapsmodulen. Tror du det er verktøy som kan være godt funksjonelle, nettopp i det perspektivet? Ja, det tror jeg. Så bra. Og jeg oppdaget det første gangen egentlig i går. Ja. Og jeg var innmari imponert, og jeg synes det var veldig spennende å sitte og lese og gå gjennom det. Ja, godt å høre.